President. Jeg vil også gi ros til saksordfører for å ha opptrådt ryddig og meget grundig i komitéarbeidet med denne meldingen. Og fremstillingen fra talerstolen i dag var jo også meget grundig, får vi vel lov å si. Jeg kommer litt tilbake til de uenighetene som vi finner innimellom i utredningen, som også saksordfører har redegjort for. Posttjenesten er en svært viktig del av tjenestetilbudet i et samfunn. Postkassene var for mange kontaktpunkter mot omverdenen, og det er det fortsatt for enkelte. Postverket ble opprettet så tidlig som i 1647, og da av en dansk stattholder. Og det var nederlenderen Henrik Morian som fikk enerett til å drive Postverket mot en årlig godtgjørelse. Og som saksordfører sa, var det altså en privat aktør som fikk oppdraget den gangen. Og det er noen 100 år siden. Vi snakker om en tjeneste som ble utført på samme måte over årtier, ja århundrer. Postens kjerneoppgave er jo fortsatt å levere posttjenester til en rimelig pris over hele landet på høy kvalitet. Inntil for få år siden så var denne tjenesten utelukkende utført fra postens egne avdelinger og landpostbud. I min tid som bosatt i Tyskland opplevde jeg at posten der etablerte seg i dagligvarebutikker, og derved hadde en langt lengre åpningstid enn egne avdelinger. Det opplevde jeg som svært positiv, og jeg var glad at Posten i Norge gjennomførte tilsvarende enkelte steder i landet her. Posten anbefaler nå å utvide denne ordningen, og det vil vi støtte fullt ut. I de senere år så har imidlertid utviklingen på informasjonssiden endret seg betydelig. For svært mange, og særlig en yngre generasjon, er kontaktpunktet mot omverdenen helt annen enn brev i postkassen. Den digitale informasjonsflyt har tatt over for svært mye av det som tidligere gikk i form av brev. Dette har gitt store utfordringer for Posten. Inntektene fra postformidling er kraftig redusert. Høyre vil gi honnør til Posten for den måten disse utfordringene er møtt på. Posten har skaffet seg flere bein å stå på, og fremstår i dag som en moderne bedrift med stor satsing på innovasjon og utvikling innenfor rammen av konsesjonsvilkårene. Som et svært transporttung og arbeidsintensiv virksomhet legger også Posten selvstendig vekt på sitt samfunnsansvar, gjennom målsettingen om å bidra til miljøeffektiv drift, samt utvikle et godt arbeidsmiljø, og attraktive arbeidsplasser. For å møte den digitale utfordringen på informasjonssiden så har Posten utviklet og satt i funksjon DigiPost. Dette systemet bør vurderes som en alternativ kjerne i statens satsing på digital informasjonsflyt mellom innbyggerne og staten. I de senere årene så har også etterspørselen etter banktjenester over skranke sunket betydelig. Høyre har tidligere foreslått at Posten skulle fritas for denne tjenesten, og vi er nå glad for at regjeringen foreslår å redusere omfanget av Postens plikt til å tilby banktjenester. Det vil fortsatt være staten som har ansvaret for å sikre et godt dekkende posttilbud, men vi mener ikke at det er nødvendig at eierskapet til denne tjenesten må være på statens hender. Vi mener derfor at det vil ha positive virkninger om særlig de ansatte fikk anledning til å være deleiere i selskapet, og foreslår derfor at selskapet delprivatiseres. Vi mener også at det er uheldig at regulatorrollen gjennom Post- og teletilsynet og eierskapet sitter i samme departement, og foreslår derfor at forvaltningen av statens eierskap i Posten Norge AS flyttes til Nærings- og handelsdepartementet. Til slutt vil jeg si et par ord om EUs tredje postdirektiv, som vedtok å avskaffe monopoler i europeisk postmarkedet fra 1. januar 2011, med en overgangstid. Dette direktivet vil på ingen måte rasere posttjenesten i Norge, og vi anbefaler derfor at direktivet innføres. Til slutt, det er stor enighet i komiteen om at Posten drives godt i Norge. Posten har vært svært aktiv med tanke på å møte fremtidens utfordringer, men vi hadde gjerne sett at regjeringen hadde vært noe mer aktiv i dialogen med Posten om den strategiske utviklingen av selskapet. Det er uten tvil store utfordringer som ligger forut, og det er grunnlaget for at vi anbefaler at eierskapet skulle vært noe mer aktiv. Da vil jeg ta opp de forslag som Høyre stiller seg bak.